NRK fortalte tirsdag om naboene til steinknuseri oppe i Brattåsen i bygda Hadselhamn i Hassel i Vesterålen. For steinknuserfirmaet Hasselmaskin det som de vil, skal 900 000 kubikk fjell sprenges ut over en periode på 30 år. Den planlagte utvidelsen har blitt møtt med vantro av innbyggerne i bygda, som i årevis har trodd uttaket skulle legges ned, ikke utvides. Naboenes bekymring er reell. Det er det ingen tvil om, spesielt for dem som jobber natt, sier generalsekretær Ulf Winther i Norsk forening mot støy. Mener regelverk ikke beskytter nok. Verdens helseorganisasjon, WHO, har senket grensene for hva som bør regnes som helsefarlig støy. Med de nye grensene bor halvparten av Norges befolkning i støyutsatte omgivelser. WHO understreker også at vedvarende eksponering for støy har helsekonsekvenser, sier Winther. En rapport fra WHO slår fast at personer utsatt for høye støynivåer over lang tid, har større risiko for å utvikle hjerte- og karsykdommer. Winther kaller situasjonen for naboene i Hadselhamn alvorlig, og mener dagens støyregelverk ikke går langt nok i å beskytte dem. To parter som ikke kan sameksistere. En annen som deler Winthers kritikk, er leder i Rødt Hassel, Geir Jørgensen. Han ville stenge ned grusuttaket og flytte det et annet sted, men forslaget ble stemt ned i kommunestyret. Geir Jørgensen er leder for Rødt i Hadsel kommune. Han er også regionsekretær for Naturvernforbundet i Nord-Norge. Foto, pressebilde. Man har prøvd å tilfredsstille to parter som ikke kan sameksistere. Det er den største feilen som er gjort her, sier Jørgensen. Hassel kommune burde aldri ha regulert både for boliger og tung industri i området, mener Jørgensen. Steinknuserfirmaet frykter på sin side at de må legge ned og si opp sine 20 ansatte om de ikke får fortsette i Brattåsen. Ber kommunen legge vekt på beboernes helse. Samtidig viser støymålinger som er gjort, at støyen fra uttaket ligger under de fastsatte grenseverdiene for hva som er tillatt. Generalsekretæren i Foreningen mot støy, Ulf Winther, mener grusuttaket burde ligge et annet sted. Foto, privat. Winther sier samtidig at folkehelseloven ikke har noen støygrense, og ber Hassel kommune legge vekt på helserisikoen beboerne løper når avgjørelsen rundt grusuttaket tas. Ørene er på selv om vi sover, og registrerer lyd. Lyden behandles i hjernen. Det skjer fortløpende. Da produseres det stresshormoner, som fraktes rundt med blodet, sier Winther. En vedvarende situasjon kan i verste fall forkorte livene til folk, sier han. Konflikten mellom de ulike hensynene har uten tvil vært vanskelig for kommunen, fortalte rådmann i Hassel, Ola Morten Teigen, i går. Hele saken handler om å veie ulike behov i et samfunn. Det er alltid vanskelig å behandle saker der noen føler seg sterkt rammet og andre føler seg unødvendig begrenset til å drive sin næringsvirksomhet.